Duffield experience number one. Of the lid. Tar du bilder eller filmer du? Da må du flytte den på disken på data, vet du. Om 20 år så skal du gjerne se på alt sammen. Spesial server til deg. Herregud, så lang den er, da.
Sånn er det å låne paraglider, da får man tilbake med bare krøll. Fy faen, ass. Skal pakke Marek sin paraglider på samme måte. Thank you.